Stadig flere nordmenn oppdager i dag brystkreft. Rådgiver i Kreftforeningen, Trude Omland, mener at kampanjen er viktig for å sette fokus på saken. FN, internasjonal folkebevegelse i solidaritet med brystkreftrammer over hele verden. Og i Norge arrangeres den i år for 15. gang. Og vi har jubileum, og det er Brystkreftforeningen og Kreftforeningen som sammen står bak Rosa sløyfe-aksjonen i Norge. Brystkreft rammer 3000 kvinner i Norge hvert eneste år, og i tillegg så rammes en del menn. 28 menn konkret i 2011. Og nesten alle kjenner noen som har hatt brystkreft. Interessen i Kristiansand er ifølge Omland høy, og i Markens møter vi flere som stiller seg positive til Rosa sløyfe-aksjonen. All forskning som går mot kreft er jo veldig positivt, for det er jo en av de få tingene vi faktisk dør av. Så jeg er veldig for det. Jeg synes det er bra. Kreft, oppå å si brystkreft, er jo en veldig stor del av kvinner som får akkurat nå. Og det står også personlig nært i familien vår. Så det er liksom, jeg synes det er bra at det er så høyt fokus på det, for det er noe som må jobbes med veldig herdig, synes jeg. I fjor strømmet pengene til Rosa sløyfe-kampanjen inn. Omland er spent på årets resultat og håper på stor økonomisk vekst for kampanjen. Målet økonomisk, i fjor fikk vi inn 22 millioner i Norge. Målet er selvfølgelig å slå det tallet der, så får vi se.